Men vi skal først, programmet i dag er først å se på, ikke på, på løsninger, men se på to oppgaver. Oppgave knyttet til lønn, oppgave 1 og 2, Transmekk og en annen oppgave. Knyttet til, ja, fra praktisk prøve faktisk. Og så skal vi gå over på IT-revisjon. Og så skal dere få en midtimeoppgave, to midtimeoppgaver knyttet til IT-revisjon. Og så skal vi til slutt da se på dette med revisors redegjørelser i henhold til aksjelovgivningen. Ok, men la oss først se på Transmekk da. Det er en sånn tidlig eksamensoppgave, det også, men litt sånn litt spesiell, for at den dekker mye. Det er en brønnbåtrederi, eller en Transmekk som består av to deler. Trans står vel for transport, og Mekk for mekanisk. To deler, nemlig et mekanisk verksted med en årlig omsetning på 7 millioner, som spesialiserer seg på reparasjon av båter og båtmotorer. Den andre delen består av en brønnbåt med ca. 3 millioner omsetning, driver med transportoppdrag og inntil en ukes varighet i fiskerinæringen, hovedsakelig i det fylket hvor Transmekk AS ligger da. Det kunne jo vært det nært virkeligheten, kan vi si. Sum er en del av selskapet på ca. 80 millioner. Og så er tre karer som eier det her da, Arnesen, Bjarnesen og Davidsen. Arnesen eier 52%, så han har akkurat flertall, og så eier det altså to andre litt under halvparten. Og de tre karene der, de har månedslønn, øvrige arbeidere, er fem produksjonsarbeidere i verkstedet, og to mannskap på brønnbåten. De har timelønn da, produksjonsarbeiderne og mannskapet. Produksjonsarbeiderne bruker stemplingskort som Arnesen henter inn hver mandag. I tillegg må de fylle ut timelister hvor antall stemplede timer er fordelt på prosjekt. Mannskapet på, og det er jo da for grunnlag for fakturering. Mannskapet på brønnbåten fyller ut timelister som kun inneholder antall timer arbeidet per dag. Disse godkjennes av Davidsen før de sendes til Arnesen som grunnlag for lønnsutbetaling. Ja, det står vel en plass her at ja, transportoppdrag med brønnbåt, skal vi se, ja, mannskapet på brønnbåten fyller ut timelista, ja. Og de godkjennes av Davidsen, ja. Skal vi se, transportoppdrag med brønnbåten fakturerer seg i henhold til fastsatte timerata, avhengig av hva slags type transport det dreier seg om. Arnesen foretar fakturering på grunnlag av oppstilling som han får fra Davidsen hver mandag. Denne oppstillingen viser kundenavn, antall timer transportoppdraget var til, og oppdragets art. I tillegg foreligger en loggbok om bord på båten, hvor alle båtens turer er registrert med opplysninger om hvor og når turen startet og sluttet, og hvilken kunde turen ble gjort for. Det føres en ny loggbok hvert år. Det er jo spørsmål to da, at dette er aktuelt. Ja. Men først spørsmålet 1. Gi en vurdering av internkontrollen i lønningsrutiner i selskapet og forklare kort hvilke revisjonshandlinger du vil foreta på lønningsområdet. Ja, da er det jo litt viktig, noe som har synspunkt, det er litt viktig på en måte å vite hvilke påstander vi skal bekrefte. Og lønn, det er jo en debetpost i resultatregnskapet. Og hva er primærpåstanden da? Gyldighet. En annen ting med lønn som vi har vært innom før, det er jo, hvis den korrekte lønnen for en ansatt er 100 000 en måned eller en periode, og han egentlig, det er korrekte lønnen, og han får utbetalt bare 80, er risikoen for at han reagerer stor? Ja, så er risikoen for at vi får den, at fullstendighet er ganske liten. Sannsynligvis så får vi med oss, for at den ansatte vil reagere, altså nå tenker jeg bare sånn utenom da, den ansatte vil reagere hvis den må få lite lønn, så dermed er det på en måte i hele lønnssystemets natur, så er det på en måte sikre det fullstendighet av lønna. Hvis han får 120 utbetalt, og han skulle korrekt tatt bare 100, hører vi fra han da? Noen vil gjøre det fra. Noen, ikke alle, men noen vil nok ta si fra at dette er feil. Kanskje de fleste faktisk vil gjøre det, tror de. Men vi skal ikke diskutere den siden. Vi skal ha etikk senere i kurset, så får vi ta det.
Men det klart at det gjør jo på en måte at risikoen for ugyldighet, altså fullstendighet, er lav. Risikoen for ugyldighet, for å si det sånn, er høyere, for at det, der får du ingen reaksjon. Og det gjør jo på en måte også at gyldighetspåstand blir ekstra viktig å sjekke i forhold til lønn, i tillegg til vår måte å innrette revisjon på, som sier at dette er en debetpost i resultatregnskapet, og det er gyldighet som gjelder. Ok, hva er det her som sikrer gyldighet da? Hvordan står det til med gyldigheten her? Ja, skal vi se da. Øvrige arbeidere, produksjonsarbeiderne, bruker stemplingskort som Arnesen henter inn hver mandag. Sant? Her er produksjon. I produksjon. Hvem er sjefen i produksjonen? Det er Bjarnesen. Bjarnesen er sjef, sant? Den som, men det han gjør da, han Arnesen bare går inn og henter dem. Burde Bjarnesen vært på banen her? Sant? Bjarnesen burde gått inn og godkjent dem. Det ville jo vært med å sikre gyldigheten. Er du med på den? Det er ikke bare den det, altså, men og det her er jo sikkert bevisst fra oppgavegiver da, det vet de, fordi jeg lager oppgaver selv i min tid. Sant? At han bare går inn og henter dem, men det burde vært en kontroll av Bjarnesen. Med på den? Hvordan er det på brønnbåten da? Ja, og så mannskapet på brønnbåten fyller ut timelista som kun inneholder antall timer arbeider per dag. Disse godkjennes av Davidsen. Det er faktisk bedre stell da, når det gjelder brønnbåten. Før de sendes til Arnesen som grunnlag for lønnsinbetaling. Ok, hva består lønn av her da? Men altså, du må jo også, slik at timene her burde vært godkjent. Timene i brønnbåten, altså, B står ikke for brønnbåt her, men det står for verksted. Verksted, VB, ved Bjarnesen. Og her er brønnbåt da, ved Davidsen. Og han kommer vi på Instagram nå, eller? Brønnbåt ved Arnesen. Eller Davidsen, mener jeg. Han signerer. Men dette er tema. Hva andre ting bør på en måte ligge i en godkjenning? Tema er en ting, men hva består lønnen av? Tema og lønnsats. Det står ingenting her om lønnssatsene. Altså for de timene satte, så er jo det timelønn, og for de fastansatte så er det jo månedslønna. Og spørsmålet er jo om den, altså står ikke noe med godkjenning av den, gjør det det? Ja, det var, her er variabellønn, for det er jo, men lønnssatsene der også bør være godkjent. Og det står vel ingenting om i hvilken grad de er godkjent, eller hvordan den framkommer. Så det er også viktig å sjekke for gyldighet da. Ellers er det jo, ok, så det er et annet ting her da, som burde vært kanskje gjort. Det står at du skal komme hjem vurdering av internkontrollen. Det er en annen ting. Det er en liten missing link her, som burde vært gjort. Du har stemplingskortet her, og så fyller de i tillegg ut timelista som kun inneholder antall timer arbeidet per dag. Stemplet timer og timelista. Ja, hvis det er overtid, så er jo det med på stemplinga, og det er også på timelistaen. Det var brønnbåten. Produksjonsarbeideren bruker stemplingskortet. I tillegg må de fylle timelista, hvor antall stemplede timer er fordelt på prosjekt, mener jeg, var den jeg var på jakt etter. Og timelistaen der er jo grunnlag for fakturering, sant? På riktig prosjekt. Men, så du har altså to utgaver her. Du har stemplingskortet, og du har timelistaen. Det står ingenting om at de avstemmes. Ser dere den der? At de burde vært avstemt? Fordi at det er jo de, altså, det bør jo være en avstemning da, på at antall timer blir også gjenstand for fakturering. At de er gode. Altså, at ikke her jobber høyest med timer som ikke kan faktureres. Det kan jo tyde på at det er mye ugyldig lønn. For det kan hende at de driver å stemple. Altså,
går hjem, og så kjenner de inn klokka 11, og så stempler de ut klokka 11. De har vært hjemme og sett på Dagsrevyen og sånn. Men problemet da er at når de da skal skrive fakturere den timelista, så skal de på prosjekt, og da vil jo det prosjektet få innmari mange timer på seg, som kanskje ikke er fakturerbare. Så det burde vært en avstemning mellom de to. Når jeg jobbet i revisjon, så kom det der innmari greit ut, for at der sendte du inn timelistaen, og der ble alle timene da registrert på den kunden, og så kom de timene dine ut med en pris. Men så var det jo når du da, så da så du hva som var egentlig faktureringsgrunnlag, men det var ikke sikkert alt kunne faktureres ut. Slik at det kan godt hende at det var påløpt timer for 100 000, og så 100 000, men så kunne du bare fakturere 80. Og da oppdrev man en sånn faktureringsgrad på 80%. Det var liksom sånn man ble målt på da, skjønner dere? Litt på hvor mye man kunne utfakturere av den tida som var jobba. Jo da, og av og til så vil det være naturlig også, og du må, altså poenget er da at han der er ny, sant? Dette må vi bare ta på egen kappe, for det er opplæring. Sant? Du kan si at hvis du skal revidere en seksjon, det er et område, lagerområdet skal revideres, skal bruke 2 dager på, 16 timer for eksempel, og så bruker han faktisk 25, så sier du at ok, det her kan vi ikke fakturere, vi kan bare fakturere 16, for at de øvrige 9, de må vi ta på, eller hva det blir, må vi ta på vår kappe som opplæring. Og sånn vurderer du det. Så det er sånne ting som kommer inn, men det er i hvert fall viktig at du har et system som gjør at alt kommer opp da, på faktureringsgrunnlaget, slik at, og det mangler her, at du bør avstemme at også det som er fakturer, altså timelistene, stemmer med stempelkort da. Ja, en annen ting, er det formidlende ting her da, altså, slik at det er litt dårlig kontroll på gyldighet, spesielt dette mot avtaler her da. Er det andre ting som... Som er bra her da? Ja, det er jo lite oversiktlig da. Det skal være relativt greit å få oversikt over ting er korrekt her. Hvordan vil du revidere da? Hvilke revisjonshandlinger vil du gjøre? Ja, det er 3 faste ansatte, ikke jeg? Skulle være ganske fort gjort å sette opp den oppstillingen vi hadde på Fjordata. Husker dere? Men der var det jo faktisk 28 ansatte, og 12 måneder. Her er det også 12 måneder, men det er bare 3 ansatte. Så det skulle være relativt fort gjort å ta lønna på dem 3. Og gange med 12, og så sier at hvis vi tar hensyn til at det er en feriepenge i måneden, gange med 11. Ja. Så det skulle være relativt fort gjort. Og så sjekker vi både periodisering og alt sånn. På de faste, nei, på timelønna da. Ja, kunne for eksempel tatt total timelønn, delt på hvis de hadde samme arbeid, eller, altså egentlig så burde du kanskje her hatt timelønn, det vil de nok helt sikkert ha også. Et intern kontrolltiltak her var jo, la oss si at du har en konto for timelønn verksted, og en konto for timelønn brønnbåt. Sant? Er ikke det naturlig? Og så kan du da ta for eksempel lønn på årsbasis, og dele på timesatsen her vers, og så ser du at det gir et fornuftig antall timer på et år. Er du med på den? Ta for eksempel, det er 2 stykker på brønnbåten. Hvis du tar sum timelønn av brønnbåt, og så deler på timesatsen, så ser du at du får ca. 3000 timer, eller noe sånt. Altså et fornuftig antall timer. Og så vet du for eksempel at han ene, han var bare med halve året, for at på en brønnbåt så er det ikke sikkert at det er behov for 2 mannskap på hver tur, og sånne ting. Og det samme kan du gjøre på verksted også. Ta total timelønn, delt på 5 stykker. Altså det er såpass oversiktlig at det er relativt greit å gjøre. Og så har du da hvilke revisjonshandlinger for øvrig. Her er det snakk om bare, ja? Jeg skrev at han Arnesen. Ja. Han er jo i stand til å kunne påvirke egen lønn. Ja, ja. Ja. Det er jo han som legger noe på. Ja, det er helt korrekt. Og han kan jo lure dem 2 andre. For den er jo bare halvparten. Og dette er en aktuell problemstilling. Det er mange sånne selskap hvor den sjefen, altså han er på en måte sjef og har på en måte alle med fullmakten, men den eier ikke selskapet fullt ut. Hvis den eier selskapet fullt ut, så lurte den på en måte bare seg selv.
eller kan lure skattemyndighetene ved at den minimerer lønnen og tar ut utbytte i stedet. Men det er et godt poeng. Og spørsmålet, altså poenget her er jo at egentlig når det gjelder fastmånedslønnen til de tre, så burde jo de vært godkjent alle tre. Sant? Altså på en måte at ikke Arnesen sitter der, står det at Arnesen også er styreleder? Nei, det står ingenting om hvem som er styreleder. Ja, han har det. Ja, ja. Men det, altså, det kunne også vært at han var styreleder, og så på en måte så skal, eller ene styret kan for den saks skyld, og så skal lønnen til daglig leder godkjennes av styret. Men her burde man egentlig involvert alle tre. Arbeidsdeling blir det på en måte da. Altså på en måte at alle tre godkjenner alle tre sine lønn. At de er enige, og alle signerer på en lønnsavtale. Og så bør jo da Bjarnesen ha signert godkjent lønna for dem tre i eller dem i verksted, og så bør han Davidsen ha godkjent lønna til dem på Brunnbåten. Så og så kan dere pøse på når det gjelder revisjonshandlinger, vil du foreta på lønningsområdet, så ta med også sånne andre ting som vi har nevnt, for eksempel at du tar en totalavstemning av feriepenger og arbeidsgiveravgift. Gjør det analytisk. Husker dere det? Husker vi hadde en oppgave som var et typisk, var spesielt for lønnsområdet kontra andre ting. Og der er jo det at revisor har en spesiell offentlig oppgave, nemlig å bekrefte kontrolloppstillingen. To siste sidene i fjordata, så ser dere hva det går ut på. Og det gjør jo at han må på en måte gjøre en del ekstra ting, og at han dermed må ha en lavere vesentlighetsgrense. Og totalavstemning og sånt, ja. Jeg tror på en måte, hvis dere husker litt tilbake på det vi gjorde i fjordata, så dekker vi innmari mye av det samme også i et sånt case som det her. Ok, og så tar jeg med bare en sånn for sikkerhets skyld. Hvilken revisjonshandling vil du foreta og kontrollere fullstendigheten av saksinntektene på Brønnbåten? Der har jeg nevnt konkret dette som eksempel i forelesningsnotatet knyttet til salg. Hvordan vil du bruke noe her? Ja, hvordan vil du bruke loggboka for å sjekke fullstendigheten av salgsinntektene? At ja, det er noe det. Ja, men tenk på fullstendigheten. Ja, det har med nøyaktigheten å gjøre. At du på en måte, det er for oss et godt poeng, at det blir fakturert for korrekt type transport, da. Det går på nøyaktighet, at du da på en måte går på det. Men her står det kun om fullstendighet. Hvordan vil du bruke loggboka til å sjekke fullstendighet? Ja, fullstendighet. At alle turene i henhold til loggbok blir fakturert, så enkelt er det. Altså, det er bra, Kari Mette, nå svarte du på periodisering, sant? Men her står det kun fullstendighet. Og da er det det jeg ser etter som sensor, at du har svart på fullstendighet. Og på fullstendighet så går det på at alle turene i henhold til loggboka er blitt fakturert. At det ikke er noen som er tapt, altså lekkasjer. Ja, ja da, men her har jeg ikke spurt deg til det. Nei da, men det er helt korrekt. Altså, det er klart at du kan jo finne ut for eksempel at de turene som er gjort i romhjula, de ble fakturert først i januar. Fullstendigheten er der, men ikke periodiseringen. Nei, men her har jeg kun spurt deg til fullstendighet, bare for å tire dere litt. Og sånn er det altså, dere må svare på det jeg spurt deg til. Og så en ting til som også ville plusset opp, ville fått kredit for hvis du utdyper da, det er jo at selskapet selv er interessert i den loggboka er fullstendig av forsikringshensyn, og det gjør at det er ganske liten risiko for at den ikke er ufullstendig. Altså, du må jo vite på en måte at sant, poenget her er loggbok. Loggbok, ingen lekkasje mellom loggbok og utgående faktura. Sant? Men poenget er jo at du må jo da også vite at den loggboka er fullstendig. Og den loggboka er fullstendig på grunn av forsikring og sånn. De vil ha en korrekt loggbok, for det er medfører, hvis det skulle skje noe med lasten, transporten, eller om det skulle skje noe med båten, så er det viktig at loggboka er på plass. Dermed så er risikoen liten for at den er fullstendig, og hvis det er ingen lekkasje her,
så blir også utgående faktura fullstendig. Ja. Ok. Så tar jeg med en praktisk prøve, en oppgave som jeg selv laget. Jeg satt i en eksamenskomiteen for praktisk prøve for noen år tilbake. Og ja, jeg skal hoppe praktisk prøve. Kjenner dere til praktisk prøve? For å bli registrert til visere, så må dere gjennom praktisk prøve. I mange år så var det ingen som strøk på praktiske prøver. Det er en prøve som er på nettet, 4 timer oppgave som foregår på nettet. Får en tidsfrist for å levere. Underskriv en erklæring på at dere ikke får hjelp, for å si det sånn at dette er selvstendig arbeid. Og i de første 10 årene det her foregikk eller noe sånt, jeg vet ikke, ja, faktisk såpass lenge, ja. Det er jo 10 år siden, nesten snart. Så var det ingen som søk. Men nå har det vært litt stryking, og nå i høst så var det litt stryk da. Det man sier der er at man bør ha en D for å stå. Altså ikke C som dere har ellers, men en D for å stå. Så jeg skal ikke, jeg sensurerer jo der, så det er jo alltid noen. Det virker som dem som stryker, dem som ikke tar det seriøst nok. Og det bør de jo gjøre da. For det her kan jo snakke om lønnstillegg og sånn. Og du må ha den her ferdig før du da får bli registrert til viser. Men jeg laget jo sånne oppgaver. Jeg skal ikke gå inn på de tre første, eller den første teori da. Men derfor henviser jeg bare til løsningsforslaget, som jeg legger ut noe etterpå. Og så husk bare, hva innebærer visers underskrift på kontrolloppstilling? Ja, der har vi 2 kilder, bare for å ta det kort. Det er revisorforeningens syn, DNR sitt syn altså. Hvor står det hen? DNR, den norske revisorforeningens syn. Hvor står revisorforeningen, DNR, har sitt eget syn på hva som ligger i revisors underskrift. Hvor står deres syn? I SA 3801, husker dere den? Enig? Det er en særnorsk revisjonsstandard, som vi har bare i Norge, som følge av at revisor har en spesiell plikt, nemlig med å signere kontrolloppstillingen. Så det her er SA 3801. Og så spør jeg, men så, ok, det er jo deres, men hvordan framkommer synet til skatteetaten når det gjelder hva som ligger i revisors underskrift? RF. Revisors håndbok, slå opp i revisors håndbok POK 6.1. Slå opp der. Jeg trøster dere med at når jeg går til en uke mellom, så er jeg nesten i tvil om hva jeg har gjennomgått selv da, men jeg tror jeg har gjennomgått det. 6.1 på side 9.39. Ja, nå bommet jeg litt da. For dere må blå med en side. 941. 6.2 er det, som er kontrolloppstillingen. Vi har vært innom den før, sant? Ja, vi har, jeg vet det. Ikke så glemsk. 6.2. Har du Ingvild gjort det rett? Fant du rett? Må kontrollere noe, du. 6.2. Hva står det der? Revisors underskrift og kontrolloppstilling. Dette er altså et utdrag av, er ikke korrekt hos det? En grå utgave du har, ikke? Ja. 641. Dette er skatteetaten sitt syn på hva som ligger i revisors underskrift. Det er basert på en uttalelse som kom tilbake i 2001, men har ikke vært rettet etterpå. Så det er deres syn på saken. I begge de to så sier de at vesensgrensen ved revisjon knyttet til kontrolloppstilling er lavere enn for revisjon for øvrig. Vi skal gå inn de to nevnte kildene. Jeg bare sier ikke noe mer. Redegjør kort for risikoen ved revisjon knyttet til kontrolloppstilling i forhold til risikoen ved revisjon av årsregnskapet. Ja, og der bare henviser jeg til løsningsforslaget. Det går jo på det at en uvesentlig feil når det gjelder regnskapet kan være innmari vesentlig i forhold til om vesentlig for skattyter og selskapet hvis det er gjort noe feil knyttet til lønn.
25 det det står som står I 6.2. RF Men RF 1025, hva? Det er skjema. Ja, det er kontrolloppstillingsskjema. Ja, sånn, ja. Ja da, det og de hen... Ja, nå vel det skjemaet blitt endret litt siden denne ble skrevet, da. Men... denne ble nok skrevet, da. Det fortsatt helt følgeskriv A. Ja, men nok om det. Ja, men referansen her jo innmari greier. Det på ene sida, det SA 3801, og på den andre sida så det den der punkt 62. Yep. Ok. Redegjør kort for risikoen, ja. Det får ikke bare se på. Hvordan vil du som revisor informere en revisjonsplikt om årsaken til manglende underskrift på kontrolloppstillingen? Og det et av kravene der det stilles krav om nummerert brev. Men så kommer vi til det punktet som vi ba dere kikke nærmere på da, og vurdere. Legg meg noe merke til. Skal vi tegne litt på tavla her, så vi får opp tidsrekkefølge her. Nå var det både klut og toge, og til og med fuktig toge, så det, verden går fremover. Skal vi se, hva skjedde her? Jo, du I januar 2005. Påtale oppdraget, og revisjonen av regnskapet våren, og så kommer du til 2006 da, og du gjør ikke noe særlig med det her, før du begynner å revidere, la oss si, i februar 2006, så begynner du å revidere. Og så oppdager du at de ikke har opprettet skattetrekkskonto, men at skattetrekket korrekt betalt. Betalt skattetrekket I terminene, hele veien, korrekt, de har ikke brukt skattetrekkskonto I venteperioden frem til betaling. Og, men for øvrig var det intet utsett på selskapet. Hvordan vil du ta opp forhold med selskapet? Vel, dette et lovbrudd, og dette et lovbrudd som egentlig tilsier at du ikke skal signere kontrolloppstillingen. For når du signerer kontrolloppstillingen, så går du også god for at lova knyttet til kontrolloppstillingen av lønnen fulgt, og det den ikke her. Men da må jeg skrive et brev til ledelsen, da. Nummerert brev til styret, til styreleder. Vi skal senere komme inn på, når vi skal se på nummererte brev, skal vi diskutere hvem som bør få det. Det styreleder. Det styreleder. Nei, du vanligvis styreleder og daglig leder, det vi skal diskutere litt hvem som bør få det, når vi kommer til det. Men det styres vanligvis, det vanlige styreleder som det stiles til da. Hva vil du lure på? Revidere. Her begynner du å revidere, sant? Her begynner du å revidere. Poenget at du gjør jo vanligvis ikke noe I løpet av den perioden her, men du burde jo da, kanskje sendt et brev og sagt at dere må passe på kassettkonto, men det gjør man vanligvis ikke. Man skriver et sånt generelt brev om at de plikter å sette seg inn I alle lover som det medfører å drive det her. Og det skulle de da ha gjort, og det har de ikke gjort. Ergo sender du med en gang et nummerert brev. Og så spørsmålet. Men gitt noe, ta som forutsetning da, det burde kanskje vært tatt inn oppgaven, at med en gang de var klar over det her, så oppretter de skattetrekkskonto og følger regelen. Og så hadde jeg en diskusjon da, når jeg laget en oppgave her med revisforeningen eller den der. Jeg mente jo, altså på det tidspunktet her, vi skal skrive om litt sensforeninger, på det tidspunktet her, så var det ikke sånn at skattekontoret skulle ha kopi av brevet. Med på den? Og det klart at hvis de da hadde rettet det her, så kanskje du da, et syn på saken var jo å si da at du signerte likevel, for de har rettet på det. Og for ikke å skape unødvendig støy, kanskje, så signerer du kontrolloppstillingen. Men det var revisoringen helt uenig I. Det et lovbrudd, så må du bare skrive en nummerert brev og la være å signere kontrolloppstillingen. Jeg sjekker om noen praktikere. Men
så kom det en ny lov i 2009 som sier at ligningskontoret skal ha kopi av hvorfor du ikke har signert. Og da er ting lettere, for da lar du være å signere, og så skriver du et brev om grunnen til at du har signert, til at du ikke har signert, mener jeg. Og så kan det også hende det at du da sier at det med tilfredshet, at du konstaterer at selskapet har opprettet konto etterpå at det her fannes sted, at det her derfor ikke vil forekomme i fremtiden. Og da vil sannsynlig skattekontoret tippe si at ok, hvorfor har han ikke signert? Ok, den er grei. Den gjør vi ikke noe mer med. Dette ser ut til å rette seg. Det er ingen alvorlig sak. Men fordi at du her sender kopi, så vil det være mye lettere å la være å signere, for du grunngir det, og skatteetaten sier da at det ikke er en så alvorlig sak. Er du med på den? Nei, da, ja, det er et godt spørsmål. Da var det, altså bare lot være å signere. Ja, da, der var det litt ulik praksis, nå må jeg bare rette meg hvis jeg tar feil, men det var litt ulik praksis rundt omkring i landet, med hensyn til hvilken grad de oppfølte. Jeg vet, Oslo Ligningskontor, de hadde da tidlig praksis på at da visste de at det her skulle være et nummerert brev. Og da vet jeg at de tidlig var sånn at i de tilfellene så sendte de brev til selskapet, ikke revisor, men selskapet, og ba om å få kopi av brevet fra revisor. Og det fikk de vanligvis da. Hvis selskapet ikke responderte på det, kunne da skatteetaten i stedet gå på revisor og be om å få kopi av brevet? Taushetsplikt. Ja. Ja. Ja, jeg skal finne, jeg skal... Det er en paragraf på det, skjønner du. Det her kommer vi tilbake til. Men det sier det at hvis det, for offentlige myndigheter, hvis revisor ikke... Eller skatteetaten får hos selskapet, kan de da gå til revisor. Vi skal finne paragrafen i... Det står på side 27 en plass, men jeg ser ikke akkurat nå. Men så kan jeg si at oppfølgingen før var litt forskjellig geografisk, da, men i Oslo vet de var innmari tidlig på dette. Gjennomførte det helt konsekvent. Mye bedre ordning i dag, og nå... sånn som jeg skjønner, så er det sånn nå, altså endelig har de fått det i Altinn da, at hvis revisor ikke signerer, så får de ikke sendt inn den selvangivelsen hvis det ikke ligger ved et vedlegg. Det hadde de ikke en elektronisk ordning, altså fått ordnet før, men nå er det ordnet, slik at da, det er samme som at selvangivelsen ikke blir sendt inn. Det må ligge ved et nummerert brev for å få sendt inn uten underskrift. Signering. Men vi kommer tilbake til dette, men det er sånn at hvis selskapet ikke svarer, så kan myndigheten gå på revisor. Ok, det har vært innom nummerert brev, vært innom kontrolloppstilling. Hvordan dette omtales i revisjonsberetningen? Det er et lovbrudd, og det er vanlig med en såkalt presisering da, som vi skal komme tilbake til, knyttet til revisjonsberetning. Uten at det har betydning for konklusjon, vi presiserer at selskapet ikke har opprettet skatterettskonto, slik som skattebetalingsloven krever. En liten presisering. Ja. Det står i paragraf 6.2, revisors opplysningsplikt. Ja. Som den revisjonspliktige ikke oppfyller en plikt etter lov eller forskrift til å utlevere bestemte dokumenter til offentlige myndigheter, skal revisor etter forespørsel fra vedkommende myndighet utlevere kopi av dokument som revisor har i sin besittelse. 1, 2, 3. Ja. Ja, altså det hun henviste der er at i paragraf 6.2 så står det altså en regel om at hvis det ikke selskapet leverer, så kan myndighetene gå på revisor, og revisor har da plikt til å legge fram det nummererte brevet, hvis selskapet selv ikke responderer på det. Det står i paragraf 6.2
side 27 i revisors håndbok, helt fremst i revisorlova, som vi skal komme tilbake til senere under vilkårs rammevilkår. Takk skal du ha. Jeg visste at det sto en plass, men jeg så det ikke nå. Men det står da der. Det kommer vi tilbake til. Ja. Pass med pause da. Da kan dere finne fram dette med ja, med revisors, nei, med IT, IT-revisjon. Men før dere gjør det, så kan dere da skal vi se. Kan dere da finne fram den IT-revisjonen, ja? Og da kan dere skal tenke litt over her nå. Skal få en liten oppgave med. Dette her er tilleggsansvarsoppgave. Gjør rede for hvilke forhold ved moderne IT-regnskapssystem som stiller spesielle krav til den interne kontrollen. Dere skal altså se på, mange her går rett på kravet, hvilke krav var stille bruk av IT som krav, men her er spørsmålet hvilke forhold stille medfører hvilke krav når det gjelder internkontroll. Skal ta ett tilfelle, slik at dere kommer på sporet. Ett forhold, det at vi i dag har innmari sånne integrerte system, så blir det en feil en plass, så forplanter de seg. Det blir en innmari stor effekt. Skjønner dere? Er dere med på den? Altså, hvis de legger en feil sats på en timesats, så blir det ikke bare feil lønn på en karen, men det blir også feil kalkyler. Det forplanter seg. Effekten er mye større. Hva slags krav stiller det til internkontroll? Nøyaktighet. Altså innmari, at du innmari nøyaktig når du legger inn sånne data. Det er kravet. Og hvordan gjør du det? Jo, et eksempel som du gjør det på, det er at du tar rett og slett en post mot post avstemning. Akkurat sånn som vi gjør når vi skal legge inn karakterer, så tar vi en ekstra sjekk med kandidatnummer, karakter, post for post. Så her er det ikke bare slik at du slumper, her må det være pine nøyaktig. Det er eksempel på et forhold, altså integrert system gir økt effekt, forplanta feilen. Spesielle krav er nøyaktighetskontroller. Tenk over litt flere sånne forhold og krav, hvis dere vil da. Men pause får dere uansett, og den tar vi nå.